Det gjør inntrykk på oss politikere når vi ser at mennesker ikke kommer inn på arbeidsmarkedet, men blir stående utenfor. Når ungdom faller ut av skolen og ikke får en god overgang til voksenlivet. Når fysisk eller psykisk sykdom setter mennesker utenfor det arbeidsfellesskapet og det sosiale fellesskapet. Det gjør inntrykk når vi blir stilt ansikt til ansikt med fattigdom her i Norge eller i verden rundt oss. Og det gjør inntrykk når vi ser hvordan medmennesker lever på flukt i frykt for livet mange plasser i verden. Derfor, president, er jeg glad for at årets trontale så sterkt understreker det ansvaret vi har for våre medmennesker og for fellesskapet. Vår regjering bygger sin politikk på tillit. Tillit til det enkelte menneske. Respekt for at mennesker er forskjellige, men skal ha like rettigheter. Målet for regjeringens arbeid er et bedre velferdssamfunn for alle, et styrket sosialt sikkerhetsnett, trygge arbeidsplasser og et bedre klima. Skal vi sikre et bærekraftig samfunn for generasjonene som kommer etter oss, må vi bruke ressursene våre og de unike mulighetene vi har til å skape varige verdier for vårt samfunn. Det er krevende og innebærer omstilling på mange områder. Vi ser det klart i min landsdel, der oppsigelser i oljesektoren nå slår inn for fullt, i bransjer som har gått godt og bedrifter som har vært solide. For et par uker siden besøkte jeg noen av bedriftene med sørlandstilknytning i Singapore. Der fikk vi én klar tilbakemelding. Det er kompetanse og produktutviklingen hjemme som er grunnlaget for disse bedriftenes suksess ute. Derfor, president, er regjeringens målrettede satsing på kvalitet i skole og høyere utdanning, styrking av forskning, investering i infrastruktur og miljøteknologi, avgjørende for den fremtidige konkurransekraften, ikke bare i min landsdel, men i hele landet. President, avslutningsvis så vil jeg si at jeg er særlig glad for at Høyre- og FrP-regjeringen ved utenriksminister Børge Brende for noen dager siden annonserte at vi skal øke satsingen på utdanning i utviklingspolitikken med en 500 milliarder kroner på utdanning for barn i kriseområder. Der barn i konfliktområder i Syria, Jordan og Libanon skal prioriteres. Kanskje kan vi klare å gi noen et håp for fremtiden midt i håpløsheten. Også her handler det faktisk om mennesker, ikke milliarder.